er dag 2, og jeg har gått ned 1700, og det jeg har gjort nå er at jeg har skrevet inn litt mer spesifikt her. Der står det frokost eller måltid 1, 400 kal, og så skal jeg vise dere mine macros. Der har vi protein, målet er 170 gram. Jeg har lagt inn noe mat allerede, jeg skal vise dere det. Karbohydrater, 106 gram, 66 på fett. Og her er planen min. Siden jeg er i Spania, så er det fristende å bestille gode middager. Og da har jeg tatt meg en vrihet og setter 800 kalorier og 65 gram karb til det. Dette er faste tilskudd jeg skal kun bruke. Og det er sånn at jeg merker det at jeg er veldig sulten, men hvis jeg lar det gå et kvarter eller noe sånt, så merker jeg at jeg faktisk er til en viss grad mett. Og for eksempel en sånn proteinshake, jeg tror jeg faktisk kan bli mett av det. Og dette gir nå 2 gram karb, 40 gram protein, skal sjekke på fett, 3 gram fett. Så på frokosten her så er det 20 gram karb. Og så skal jeg skrive inn protein og fett nå, så kan dere se hvordan det blir. Dette er da frokosten. Sukkerfri naturell yoghurt som er blandet med litt proteinpulver. 2 stekte egg, 100 gram tomater, ca. 100 gram kalkunskinke. Ja, det er en grei frokost. 450 kalorier. Jo, og så har jeg en spiseskje med sånn oat bran oppi her og sånn, for å få meg litt fiber. Da er jeg på rommet. Klokka er rundt 2. Nå skal jeg spise en proteinbar, 170 kalorier, og en propid, 150. 46 gram protein og 36 gram karb. Fett husker jeg ikke. Samme av det. Se på litt YouTube fra Mino Nord. Jeg synes han er en jævlig bra underholdende YouTuber. Så skal jeg dra og trene bryst. Det skal dere få være med på. Men da skal jeg spise. Jeg er jævlig sulten. Ja. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on.
Jeg har funnet Kon-Tiki. På grunn av kanære, ja. Hæ? Det er vel Kon-Tiki, det? Er det ikke det?